sterkeste brannmannen som fantes i hele verden. Det er det. Men det er noe som har tenkt på. Så du får bare meg opp og tak. Berit og Arvid. Det var Arvid. Er dere villige til å gi slipp på datteren deres til meg? Mamma og pappa, er dere villige til å gi slipp på meg? Ja. Maja Elisabeth Støveng. Jeg elsker deg, kjæresten min. Er det noe champagne? Har du smart, eller? Fiken seg opp! Fiken seg opp! Jeg ble ikke så gal ned, altså. Nå må du sjekke hva, ja.